I samfunnskunnskap etter fagfornyelsen så skal dere se på disse temaene. Vi må forholde oss til individet og det betingelsene individet lever under. Individet lever i et samfunn. Vi må forholde oss til kulturen som omgir oss, til politikken. Vi skal inn i arbeidslivet og være en forbruker, kan si, i næringslivet, og vi må forholde oss til den verden som er omkring oss. Sentralt i samfunnskunnskap er kjerneelementene. Og for å illustrere dette her, så kan vi for så vidt se først på identitet og livsmestring. Spørsmål som hvordan utvikler vi identitet og hvordan samhandler vi med andre? Sentrale begreper kan være identitet, normer og sosialisering. Og livsmestringsperspektivet vil i hovedsak ta for seg utfordring i unges identitetsdannelse og sosialisering. Et annet viktig element er det vi kaller undring og utforskning. Med det så mener vi å undre seg og reflektere rundt ulike sammenhenger i verden vi ser rundt oss. Utforskningen dreier seg om å oppsøke og tilegne seg kunnskap for å ta egne standpunkt. Et annet punkt er det vi kaller perspektivmangfold. Det dreier seg om at vi må se flere sider ved en sak, og hvordan vi da forsøker også å se saker ut fra ulike synsvinkler. Ikke minst er det svært viktig når vi skal se på kultur. En annen side ved dette kjerneelementet er samfunnskritisk tenkning. Eksempelvis kan det dreie seg om å se hvordan makt organiseres og virker, og hvordan det kan misbrukes. Derfor er medborgerskap et sentralt begrep. Det handler om hvordan vi som enkeltindivider oppfordres til å engasjere oss og medvirke i demokratiske prosesser, lokalt, nasjonalt og internasjonalt. Fremtiden avhenger av en bærekraftig utvikling. Vi må forstå konsekvensene av våre egne valg og samfunnets ressursbruk. Dette er en forutsetning for å skape et bedre liv for fremtidige generasjoner. Gjennom dette skoleåret skal dere da fokusere på individet. Og der er en del, kan si, temaer som man skal jobbe med som kommer opp her. Vi skal jobbe med kultur. Vi skal jobbe med politikk. Arbeidslivet da, fra forbrukerperspektivet og innovasjon. Men også mer personlig økonomi, yrkesvalg, arbeidsmarkedet, fagorganisering og selve da velferdsmodellen. Når vi ser på verden, så knytter vi det til gjerne bærekraft, globale utfordringer, konflikter og forholdet mellom vekst og vern.